Hei, jeg heter Hanna, og jeg går 2. klasse musikk på Tor Heyerdahl videregående skole. Jeg spiller gitar og kom egentlig fra Stavern, men nå har jeg endt opp her på Langestrand. Det jeg liker best med Larvik og det jeg har vokst opp her, det er egentlig at det er en såpass stor og fin by, fylt med veldig mange interessante og kule mennesker. Og vi har også et veldig stort og bra og variert kulturmiljø. Men det jeg savner mest, det er mer bruk av Kongegata 1, som er vårt ungdomshus og vårt musikkhus. Men for dette 350-årsjubileumet så ønsker jeg videre byutvikling. Jeg ønsker bevaring av det flotte kulturmiljøet vi har. Og jeg ønsker alle en god feiring.